Hei, jeg er Martine, og det er åttende episode norsk på Førje, og i dag Biltur! Jeg har lagd en bil, og jeg planlegger å utforske hele øya på egen hånd. Jeg studerer kartet, men det er ikke så lett, fordi det er mange veier som jeg ikke kjenner. Men jeg tror at først må jeg kjøre rett fram. Etterpå må jeg ta til venstre Og etterpå kanskje til høyre? Jeg vet ikke. Jeg får se. Inne er det så varmt, slik som i helvete. Jeg kan ikke røre rette. Det er så varmt. Heldigvis fungerer klimaanlegget og radioen også. Ja mam justerę Spajlą, Gutur! Dzięki za obejrzenie kolejnego odcinka i piszcie w komentarzach po norwesku, czy Wy lubicie podróżować samochodem. Pamiętajcie, wciskajcie kciuki w górę i subskrybujcie nasz kanał, żeby być na wierząco. Wisos!